Tusen takk for å være her igjen. Nok en gang takk for innbydelsen. Vi skal runde av, og den låten vi skal gjøre nå en litt nedtonet versjon av første singelen fra den nye platen. Så hvis dere har mer lys igjen, eller mer batteri igjen på mobilen, så dette øyeblikket å bruke på. Ikke for å se gjennom det. Didn't I make it so?